Ok, jeg serverer i selskapet, og jeg setter ned et fat med scones. Vi grabber ikke til oss. Jo, det gjør vi! Eller sulter vi! Vi snakker ikke om vår familie. Vi snakker om vanlige mennesker. Vi starter med begynnelsen. Hva er det første du gjør når du kommer dit? Finner den største jenta og stirrer henne i senk for å vise hvem som er sjefen. Det fungerer i fengsel, men ikke i teselskap. Først må du finne alle speilene. Fordi hvis du snakker med noen som er kjedelige, kan du bare sjekke håret til du begynner å prate om deg selv igjen. Det er veldig interessant. Ok, hva gjør du hvis noen spør om hva du syns om kjolen deres? Jeg sier at den ser ut som bestemors gardiner. Nei, du sier den er så søt. Det er som å si at den ser ut som bestemors gardiner uten å si det. Den er så søt.